Politibetjent Chad Stevens fra Mansfield i Texas har gjennom sin 12 års karriere aldri måttet utføre en Heimlich-manøver. Men det ble han nødt til lørdag 13. januar, da en kvinne satt en tyggis fast i halsen mens hun kjørte. Kvinnen hadde febrilsk prøvd å få den ut i 15 minutter før hun fikk kontakt med politibetjenten. Stevens hadde sett trafikanten da hun kjørte med nødlysene på mens hun vekslet mellom alle feltene. Dashbordkamera fanger øyeblikket Steven setter til verks med å utføre Heimlich-manøver på kvinnen, og kort tid etter er luftveien hennes fri igjen. Yeah,